Hei, jeg vil nå presentere for deg noen nyheter i vår katalog. Som om du går inn på hjemmesiden vår og titter på vår nettbutikk som har med kamera å gjøre, så vil du finne at der har vi flere nyheter. Og blant annet så har vi tatt inn nå flere nye IP-kameraer fra Etrovision. Jeg vil raskt bare vise deg det. Her har vi et veldig solid kamera, beregnet for utendørs montering. Det har IR-belysning, som du ser her. Kraftig IR-belysning. Du har mulighet til å justere fra 3 til 9 mm objektiv her. Også fokus, du skrur her utenpå den, så behøver ikke åpne noen ting. Du har en brakett som der kabelen ligger inne i selve braketten, og som har flere justeringsmuligheter både der og her. Så er det slik at dette kameraet kan brukes både som et analogt kamera, også som et IP-kamera. Du har det som heter power over ethernet, det betyr at du kan strømforsyne og ta signalet inn i en og samme Cat5-kabel. Men du har også, hvis du vil bruke dette kameraet sammen med en DVR, så har du vanlig analog tilkopling, og du har også lyd, og du har også noe som heter digital inngang og digital utgang. Det betyr at du kan styre en funksjon her i selve kamera. Tenne lys eller et eller annet sånt. Så sitter du ved PC-en, så kan du klikke på en knapp og få en utgang her til å veksle over. Så det er et smart, fint kamera som kan brukes både utvendig og i litt tøffe forhold. Vi har også et annet kamera, et domekamera. Som du ser, så er det også laget for å stå i tøffe forhold. Det har også IR-belysning, har også en justerbar objektiv fra 3-9 mm. Det er også IP-klasse 66, tåler å stå ute i tøffe forhold. Det har også power over ethernet, og er også et analogt kamera som kan brukes sammen med DVR eller på vanlig måte. Men i hvert fall, det her med power over ethernet er jo en veldig smart løsning. Gjennom det så kan man da strømforsyne kameraene i en og samme kabel. Vi har også et annet kamera her, som kanskje mer er beregnet på inndørs montering. Dette kameraet er et kamera som faktisk gir 600 TV-linjer. Du har, i tillegg til at den er hybrid, du kan altså både kjøre analogt og internett på den, eller nettverk, så har du Wi-Fi, altså VLAN-muligheter på den, og du har også en lagringsmulighet i dette kameraet. Du kan sette inn et SD-kort opp til 32 GB SD-kort, som betyr at du har enormt stor mulighet til å lagre hendelser og sånt på det kortet. Alle disse her tre kameraene her har noe som produsenten eller Etrovision kaller USB-config. Og det er en veldig smart sak som man bruker for å sette opp IP-adressen på kamera. Før du laster ned noe som helst program i PC-en, så kan du sette inn USB-pluggen der, også USB-en i PC-en din, i laptopen din. Automatisk så popper det opp et sånt pop-up-vindu. Du klikker inn brukernavn og passord, og så kommer du inn i selve enheten og kan der stille den IP-adressen som du skal ha i systemet. Enten kan du velge om du vil ha fast IP, og da kanskje du har allerede fått tildelt en IP-adresse som du bare kan sette inn, eller så kan du kjøre DHCP, og da programmerer du også inn den. Det samme skal du kjøre trådløst, altså via LAN, så kan du også via denne config USB sette opp navnet på det trådløse nettverket, også den sikkerhetsnøkkelen som skal inn. Slik at du kan gjøre mye allerede der. Siden så tar man ut USB-en, så kobler man inn nettverksledningen, og så følger det med da et program med alle disse her kameraene, som er med et søkeprogram, så du setter opp altså alle kameraene opp på nettverket, og så trykker du på det søkeprogrammet, og så søker den igjennom ditt lokale nettverk og finner de forskjellige kameraene. Så det er en meget smart og enkel løsning. Når det gjelder alle disse kameraene som jeg hadde her, så har de altså muligheter å strømforsynes via power over ethernet. Og da skal man ha et anlegg, la oss si med fire forskjellige power over ethernet-kameraer,
så kan man sette opp en sånn switch som det her, som da har fire utganger for power over Ethernet og fire utganger, vanlige utganger. Med dette her så kan du altså strømforsyne fire kameraer og behøver bare dra da en kabel herifra ut til hvert kamera. Vi har også videoservere fra Etrovision. Dette er en smart løsning for der, la oss si man har et vanlig analogt kamera, sånn som jeg har her. Denne enheten kobler man inn på, kan strømforsynes via power over Ethernet. Stikker inn kabelen her, og inni her så ligger en videoserver. Ut ifra denne enheten så kommer altså 12 volt strømforsyning til kamera. Denne ledningen her, og så pluss denne ledningen. Og vipps, så er mitt analoge kamera gjort om til et IP-kamera. Så betyr at man behøver ikke bytte ut alle de gamle kameraene, du helt enkelt kan bruke dem. Men du setter inn en videoserver og gjør dem om til IP-kamera. Får dem inn på nettverket slik at du kan bruke dem enten på internett eller på det lokale nettverket. Og til dette her så kan man da også sette opp en NVR, altså en network recorder. I stedet for en DVR så har man en enhet som du setter på det lokale nettverket, som da veldig enkelt får kontakt med disse kameraene og som da lagrer informasjonen fra disse kameraene. Så dette er noe av det nye som vi har å presentere i vår katalog. Takk skal du ha.